Hva heter mannen? Vi deler at Sebastian skal døpe til Faderens sønn som Helligånds navn, og så sier jeg ikke for sjakken seg bort. Gud bevarer din utgang og din inngang fra nå til hele tiden. Jeg tegner det hellige korsets tegn. Få deg til et vittnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede oppstandende Jesus Kristus på tro på ham. Etter hva Herre Jesus Kristi ord og erfaring, døper jeg deg til Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn. Den oppstandende Herre Jesus Kristus har nå gitt deg sin Hellige Ånd. Gjort etter sitt barn og satt deg inn i sin kone med meg. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg, Sebastian. Dette er Sebastian. Han er litt misfornøyd. Det er et eller annet behov han har sikkert. Men han er et Guds barn, en del av vårt fellesskap og vår menighet. Jeg ber om at dere har forbønn og omtanke også for ham. Og vi har tent oppslyset for Sebastian. Han, Jesus har sagt at han er verdens lys. Og hans lys skinner for dere alltid. Hjertelig til ditt i bedraget.